jeg heter jo Eva og sitter med salg og implementering hos Plandisk. Starter egentlig med å ta dere gjennom noen slides for å egentlig oppsummere litt på hva er tanken med Plandisk og hva er viktig å huske på og de funksjonene man har. Det årshjulet her, det er jo, man kan si, kun ett produkt som vi har, men det kan brukes på veldig mange forskjellige måter. Så hvis dere har forskjellige behov, kanskje til og med kunne tenkt dere å lage flere årshjul som skal dekke forskjellige ting, så er det mulig inn hos oss. Det handler bare om måten man egentlig bygger den opp på. Noe av det viktigste, og det jeg kommer til å nevne flere ganger mens vi er her i dag, det er egentlig det dere kan se her litt illustrert. Altså disse ringene som skaper årshjul. Så det viktigste i Plandisk for å kunne få best mulig bruk og også kunne holde styr på det man lager, det er ved å bruke ringoppdelingen ganske fornuftig. Og der er vår tanke at hver ring bør dekke det du planlegger, kanskje rettet mot en målgruppe, ansvarsnivå, at man får den der naturlige sorteringen på informasjon. Eneste måte å gi tilgang på i Plandisk, eller for så vidt også skjule, det er per ring. Så det er derfor man skal være litt obs på at man legger riktig informasjon i riktig ring og hvor det skal deles hen. Men helt opp til dere om det er to ringer som er nok, fem, ti, altså det er ganske fleksibelt. Og de vil jo slå seg sammen til det her overblikket i midten, som vi i hvert fall håper skal gi en litt bedre oversikt over det som skjer. Og så er det selvfølgelig oppdatert til enhver tid, og du bruker samme årshjul år etter år etter år. Så det er enkelt å faktisk bare copy-paste med videre. Deling, det er en veldig stor funksjon. Noen av dere vil jobbe sammen, både på overordnet nivå og kanskje også litt ned på kolleganivå. Alt det er ringstyrt. Så dere ser at det som egentlig er illustrert her, det er det veldig mange velger å gjøre. Det er å lage masterårshjul. Og det betyr egentlig at det er en disk som samler opp fra andre disker for å skape et overblikk på tvers. For da har man både årshjul ned på kanskje avdelingsnivå, men også muligheten å kombinere flere avdelinger i én. Så det her er veldig fleksibelt, og dere velger selv alltid hvilken ringer som skal med opp eller trekkes ned. Så er det jo sånn at alle som har en bruker har deres eget dashbord. Dere kan logge på nett eller via en Teams-app som vi har. Da vil den egentlig alltid bare være tilgjengelig. Og så kan dere gå inn og lage alle de årshjul dere ønsker. Der har vi ingen begrensning. Så noe til testing, noe kanskje litt mer offisielt, det er helt opp til dere. Og hvis dere blir litt som meg med flere disker, og dere egentlig kunne tenkt dere å ha det litt i system, så kan man godt lage mapper, sånn som jeg har her, hvor man legger maler inn, eller et eller annet man tenker sånn er nyttig. Og man kan også filtrere og si, jeg vil kun se det som er delt med meg. Fordi hvis dere får kollegaer som plutselig begynner å gi tilgang, eller administrasjonen i kommunen som skal gi dere en ring som er viktig at alle har tilgang på, så kommer det inn her, så den er, så dere kan finne den og se den. Så det er litt om dashbordet. Nå er det jo sånn at dere skal i gang med å lage årshjul. Og her oppe på legg til Plandisk, det er der dere kommer i gang. Det beste er å velge en mal her hvis det er noe som står under din enterprise at dere skal ta, eller bare en tom Plandisk. Det dere ser her, det er jo hvordan man jobber med et årshjul, og dere kan redigere absolutt alt, altså sånn at det passer med den oversikten man trenger. Årshjulet ligger i midten, der klikker man jo inn etter hvert for å legge til innhold. Det ser dere her i høyre side. Før vi gjør det, så vil det være en god idé å faktisk bygge opp strukturen først, før man legger inn. Altså få styr på disse ringene som jeg nevnte. Og da er det tannhjulet her dere skal gå inn på. Generelt et lett sted å glemme, fordi den er jo ikke veldig sånn i øyenfallende, men det er altså det tannhjulet her man skal huske på hvis man noensinne vil endre på oppsettet, altså strukturen av en disk. Da står det Plandisk oppsett, og så er faktisk det beste at dere bare jobber dere ovenifra og ned. Så tittel, det er jo kanskje da denne avdelingen jeg skal til å planlegge, området, ja, det dere skal bruke den til. Kalenderinnstillinger, det er ren preferanse, altså hvordan tidsperspektiv dere har lyst på.
Noen foretrekker jo å ha ja, januar til desember, altså veldig sånn klassisk, statisk. Noen tenker også nå, når vi i august, at man like godt kan starte her, men ha den stillestående fra august til juli neste år. Dere kan også velge å jobbe utifra 6 måneder, i stedet for 12, 3 måneder, 4, 10. Altså, så det helt dynamisk, og det absolutt ikke noe som permanent. Dette kan man endre når som helst. Og som dere ser har det selvfølgelig bare litt med platten å gjøre, at utsynet blir litt annerledes. Jeg vet at veldig mange hos oss, de bruker roterende. Den vil vise måneden vi i øverst, og så flytte seg på automatikk når vi kommer inn i en ny måned. Da slipper man å se på ting som har skjedd, eller ja, at man vil ha den veldig sånn dynamisk. Så det styrer dere her. Etter det, da ville jeg bare gått ned til ringer, og så sett litt på denne her oppbyggingen. De boksene dere kan se her, det faktisk årshjulet. Så hvis jeg nå vil ha den lyseblå ringen ytterst, så kan jeg ikke gjøre det her inne. Da jeg faktisk nødt til å trekke boksen 2 hak opp. Så bytter jeg på rekkefølgen. Så det kun her dere kan endre disken. Man skal rett og slett se på de her som disken din. Flytt og dra. Klikk for å åpne og få noen ekstra innstillinger. Eller legg til fler. 3 ofte et fint antall å starte med. Man kan jo alltid putte på med senere. Men da klikker dere på ringen for å skrive inn hvilket spesifikt område her det jeg skal planlegge. Dette kan jo være en ring for alle mulige interne aktiviteter. Ring nummer 2 kan kanskje være eksterne aktiviteter, bare for å legge det som kanskje skal deles utad i en annen ring, så man har styr på det. Dette veldig opp til dere, hva de skal hete, og det jo ikke noe fasitsvar, men beste råd jeg kan gi, det å tenke litt på dette her med hvem blir mottakeren av informasjonen på et tidspunkt. Og som sagt, kan man jo selvfølgelig legge til fler senere. Og hvis dere nå går i gang, og dere allerede har en kollega som faktisk har lagd noe, og det delt med dere, da kan du ta ringer fra andre plandisker. Hente inn her. Man må finne fremtiden. Og så kan dere sette den synkronisert inn i årshjulet. Da henter man en ring fra en annen plandisk inn her, som selvfølgelig da oppdatert med original. Så det også noe dere kan gjøre til å starte med, hvis dere vet at det noen som har lagd et eller annet som dere trenger. Og da kan jeg sette den øverst, sånn at jeg vet at det jeg planlegger, det skal passe med aktivitetene der. At man på en måte har et hierarki det. Overskrifter viser jeg dere bare, for det vet jeg veldig mange synes veldig fint. Det egentlig bare en tekst. Så skriver jeg bare det samme. Interne aktiviteter. Som man får inn i disken. Så den vet jeg mange glad for den gir et litt mer sånn visuelt. Ja, det mer tydelig å se hva som hva. Men det jo egentlig bare en sånn tekstboks du putter inn. Som man kan ha her. Så det var den. Kan vi gå videre? Og det jo faktisk til den delen hvor man legger noe inn. Fordi når dere først har fått på plass ringene, så det jo noe med å få inn aktiviteter. Det flere måter dere kan gjøre det på. Det ene som selvfølgelig vi håper enkelt, det jo at dere bare gjør det i plandisk. Altså at man klikker cirka dato måned. Viktigst egentlig bare at du treffer riktig ring. Sånn. Og så får du opp en sånn høyre meny her. Og da kan du jo skrive for eksempel, her har vi et kurs. Det på torsdag, og det varer fra 12 til 15.30 for eksempel. Så har jeg fått inn en. Så da står den her, og som dere ser så står det jo presis dato og tidspunkt i midten, når jeg har lagt den inn. Her kan dere legge til tekst, hva viktig. Man kan også legge til filer. I de fleste tilfeller så det mye bedre å lenke, fordi da vet dere at dere har det lagret og oppdatert i eget system. Og det faktisk bare å tenke på det som en snarvei. At dere lenker til Teams-mapper, Teams-filer, SharePoint-steder. Deretter kan dere invitere folk. De dere skriver inn her, de får kurs i sin kalender. Selvfølgelig på tidspunktet og med filer og lenker og det hele. Så det her, det faktisk en enveissynkronisering fra plandisk til e-post, altså kalender. Det som viktig,
det er fargen som dere ser at den har fått. Nå har den jo bare fått et eller annet i blått. Så her oppe på fargefirkanten, da kommer det til å stå noen farger. Og her borte i venstre side, da har vi jo en innholdsfortegnelse. Og den ser dere, den fylles opp gradvis etter hva jeg putter inn. Så det er derfor det er viktig å velge de fargene som passer til aktiviteten. Fordi hvis jeg nå bare la inn noe helt annet, og nå gir jeg den bare en ny farge for å vise dere, og det ikke er en farge som er i bruk, så står den tom her borte. Og jeg kan selvfølgelig selv gi den et navn, men det blir ganske mye kluss hvis dere alle sammen gjør det forskjellig. Til ting å nevne, vi er jo bygd opp litt som Outlook i noen format. Vi har jo kopiert en del, så det er litt kjennskap. Alle aktiviteter kan settes opp som gjentagende. Ukentlig, daglig, månedlig, hver tredje måned, årlig. Så det kan dere også få inn automatisk her. Så det går litt av seg selv. Hvis det nå er noe som bare skjer en annen gang, så kan man lage en kopi. Ja, og det er faktisk sånn dere fyller inn fra plandisk. Det er to andre måter dere også kan gjøre det på. Det ene er importer fra Excel. For de av dere som er vant og liker selve Excel-dataplottet inn, her har vi en mal. Dere er nødt til å bruke vår mal og laste den ned. Og eventuelt sitte og copy-paste inn der fra noe annet eller skrive inn. Så det her gjør man en gang, gjerne i starten, men for de av dere som kanskje allerede har et eller annet som minner om et årshjul i Excel, og det er noe man gjerne vil kopiere med over, så kan man bruke det her som en sånn importfunksjon. Så det er også en annen måte man kan fylle inn. Litt i lengden av den, så har vi også listeformat. Den er også fin å bruke når man skal fylle inn. Så er det ikke som en disk, men en liste. Men det er helt samme prinsipp. Det er bare to forskjellige visninger. Så den kan man også vurdere, hvis man synes at det er litt mer lett når man skal legge ting inn. Den siste, det er å hente fra Outlook inn. Og da velger dere ut hvilken ring som faktisk skal få noe fra Outlook inn i seg. Det er jo ikke sikkert det er nødvendig at det er alle ringene. Kanskje bare en. Kanskje man til og med skal lage en egen ring kun for Outlook-aktiviteter, så man har litt styr på det. Det vil nok jeg anbefalt å gjøre, for da kan man velge hvor den skal settes inn uten at det er blandet med alt mulig annet. Og det finner dere her inne. Så da skal vi inn på oppsett. Legg til ring. Ny kalenderring, fordi jeg tenker jeg gjør den metoden at jeg lager en ny ring for det. Så den kan vi kalle Outlook aktiviteter. Det er veldig lurt å gjøre din egen ring. Fordi at hvis det plutselig kommer et tilfelle hvor jeg skal dele interne aktiviteter til en gruppe mennesker, men der har jeg også lagt inn noe jeg har i Outlook, men det skal ikke de se, så er man litt i en knipe, fordi de får tilgang på alt i ringen. Hvis man gjør det sånn her, så er det mye lettere, for da kan du bare fjerne Outlook-ringen for de som ikke skal se det. Og hvis du selv tenker at du liker å se det samlet, så kan den ringen settes inn i interne aktiviteter, sånn at det ligner en ring for deg. Men rent praktisk så er det to på en måte. Men det er i hvert fall bare et tips fra meg, etter at jeg har sett det blitt brukt en del ganger. Da er det mye lettere å holde kontroll. Inne på denne ringen, det står det også i bunnen av de andre, hvis dere tenker at dere vil ha den samme. Men her står det koblet til kalenderen din. Den klikker dere på. Og så har vi faktisk to forskjellige enveissynkronisering. Det er den dere skal bruke. I hvert fall hvis dere har lyst til å få oppdatert informasjon fra mail til plandisk. Toveissynkronisering, bare for å ha nevnt den også. Det som skjer der, det er at ringen i plandisk blir en kalender i Outlook. Så den har ingenting med din egen å gjøre, men det blir litt som å abonnere på en aktivitetskalender. De som har godt nytte av toveisen, det er når de har laget en full ring i plandisk med alle mulige aktiviteter, men som de også vil rent utseendemessig skal se ut som en Outlook-kalender. Da gir det mening. Men hvis dere vil ha input, altså kunne mate inn, så er det den her. Koble til. Skriv inn.
det som står etter alfakrøll. Så hos meg er jo det plandisk.com. Legg til. OK. Og så får dere en e-postadresse. Og den e-posten er litt lang og komplisert, men den kan dere godt gi et navn i Outlook, så den heter Plandisk aktivitetsring. Plandisk styre. Plandisk sånn og sånn, at dere har styr på dem. Vi har for eksempel hos oss en ring som heter Plandisk ferier. Så da sitter vi jo i kalenderen vår, blokker ut ferie, sender det over til Plandisk, så man får en oversikt. Så det er bare for å gi et eksempel. Så dere kan gi den her et navn man husker. Når du har den, så skal du egentlig bare putte den på det du har i Outlook. Så hvis jeg har en serie med ledermøter, så inviterer jeg den e-posten, og så kommer de i Plandisk. Veldig fin, fordi man vet at de er oppdatert til endringer som ser i Outlook, og man får det inn i et årshjul. Neste del, det er deling. Dere kan jo samarbeide, og dere kan plassere dette årshjulet andre steder. På del, det er der dere skal primært gå når dere deler. Det er egentlig kun der man kan finne noe med det. Og det er disse to dere skal bruke. Inviter samarbeidspartnere. Den bruker man til de som har lisens. Dere vil aldri kunne skrive inn noen der som ikke har lisens. Det er kun de som har lisens. Og den er faktisk brukt fordi man skal samarbeide sammen. De skal faktisk kunne gjøre et eller annet med ditt årshjul. Altså bruke det til noe. Hjelpe deg. Redigere. Og her kan dere skrive inn personer og si hva får de lov til i ditt årshjul. Kanskje jeg synes at de skal få lov å lese alle ringene, fordi det må gjerne være tilgjengelig for dem, men de får kun redigere eksterne, for det jobber vi felles på. Legg til, lagre, så jobber man sammen. Dere får varslinger her oppe hvis noen har endret noe. Så har jeg faktisk en oversikt her. Den går relativt langt tilbake. Dere kan også velge å få noe av det på mail, det man kanskje synes er viktigst. Inne på årshjulet, da har vi også en sånn her historikk, eller logg. Da kan man se litt mer presist hva som har skjedd siden sist. At hvis det er kanskje 3 uker siden du har vært inne, og du vet at det er 2 stykker som har vært i gang, så kan man se her, ok, hva er det de har slettet, hva har de lagt til? Har de endret noe? Og hvis noen har slettet noe de ikke skulle, så har vi en sånn lagret versjon man kan finne frem til. Så vi har, det er ingenting her inne som kan bli slettet permanent. Vi kan godt finne det tilbake, så lenge dere i hvert fall har en konto hos oss. Den andre jeg snakket om, som er å dele til de som ikke har lisens, eller for eksempel i Teams og andre steder, da er det den første her. Del og så opprett online visning. Dere lager en visning selv, altså bygger den opp, basert på ringer, og dere kan godt lage flere utifra samme disk. Her kan jeg for eksempel skrive, dette er avdelingen sitt årshjul, dette her er Teams-visning, fordi jeg vet jeg skal ha flere, så man kan holde ut styr på det. Eller for eksempel avdeling, denne skal deles i Team A. De får 2 ringer, så oppretter jeg en visning til dem, så lager jeg en tilvisning, det er avdeling, og så team B, de skal få kanskje bare 1 ring. Så dere ser at dere kan faktisk skreddersy visningen 100% til den, altså det team eller de menneskene som skal se dette her. Og når dere har dem sånn her, da er de klare til å bli hentet i Teams. Enten kan man selvfølgelig bare gi en lenke, dele den rundt, men da har de lenken tilgjengelig og kan sende den videre igjen. Så det skal man være litt obs på. Denne lange linken, det er til deling i SharePoint og intranett og hjemmesider. Så da blir den sånn bygd inn i siden. I Teams, da vil det se sånn her ut. Så da kan dere gå inn på Team, laste opp visning av et årshjul. Så vil alle som har tilgang til det team kunne gå inn og lese og klikke rundt og bruke det egentlig. De kan bare ikke redigere, men de kan klikke og lese og
filtrere og det hele. Det egentlig, man kan si det der det viktigste med Plandisk, også sånn nå når dere skal i gang. Jeg har bare noen få sånn litt tips og triks helt til sist, og det egentlig noen måter man kan lese og bruke disken litt annerledes for å få litt mer ut av det. Eksporteringen pleier jeg alltid å ta opp, for det en veldig fin måte å faktisk trekke ut noe informasjon av disken man kanskje vil vise andre steder. PDF har vi i både listeformat og selvfølgelig et bilde, hvis man skal printe ut eller et eller annet. PowerPoint, der kan man også få en sånn helt interaktiv presentasjon, hvis man skal fremføre det et eller annet sted. Noe annet, det å virkelig bruke tidsperspektivet i det, for det kan også noe smart. Nå vet dere selvfølgelig her inne at man kan zoome litt ut og inn i måneder, men hvis man som primært foretrekker å ha et årshjul på 12 måneder, for det det du egentlig sitter med hele tiden, så kan man gjøre en sånn litt quick zoom, hvor man velger ut måneden, september for eksempel, vis agenda, og så zoom inn. Og da får jeg jo kun september, dag for dag, her inne, som jeg kan sitte og planlegge uten å bli forstyrret av alt mulig annet. Hoppe videre til oktober, og så fortsette sånn. Og så selvfølgelig bare zoome ut igjen etterpå, når man ferdig. Så det også en veldig fin måte å bare komme litt inn og ut, og liksom få litt andre perspektiv på disken, hvis man ønsker det. Det var det jeg hadde for gjennomgangen sin del.